For lukka dører ble mannen som er sikta for knivdrapet i Haugesund tirsdag fengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud. 2 av ukene holdes mannen isolert. Ja, det er jo klart i tråd med påtalemyndigheten sitt ønske av hensyn til etterforskningen. Samtidig så forstår vi at dette er en skremmende hendelse for de som har vært involvert og for de som får dette referert. Men jeg har lyst til å si at vi opplever dette som en enkelt hendelse og at det ikke burde utløse noe frykt utover det. Retten mente det var nødvendig å lukke dørene og at offentlighet ville være skadelig for sakens opplysning, og vi deler den oppfatningen, men utover det så kan jeg ikke gi noen nærmere kommentar om det. Krimteknikere har jobbet med å kartlegge hendelsesforløpet, og flere vitner er avhørt. Den drapssikta har enda ikke latt seg avhøre. Ja, vi står midt i en etterforskning der vi driver med utspørring av vitner, kartlegging av vitner, etterforskning på åstedet, tekniske undersøkelser, gjennomgang av beslag. Og, når det gjelder sikta sin egen forklaring, så er jo det noe som vi ønsker å få på plass. Han har ikke vært villig til å avgi forklaring enda, men vi opplever han samarbeidsvillig, og samtidig så er det frivillig å avgi politiforklaring for politiet, men vi tror og håper at vi skal få på plass en forklaring i løpet av de nærmeste dagene. Hvordan vil du beskrive stemningen hans nå, med tanke på hva han er sikta for? Igjen, det kan jeg ikke. Jeg kan jo ikke beskrive hans stemning. Da må du eventuelt snakke med noen som er i en annen yrkesgruppe enn meg, og jeg skal være forsiktig med å begynne å tolke det. Han ble kjent med at episoden på tirsdag fikk et dødelig utfall for fornærmede i går ettermiddag. Og det trenger han litt tid til å få synke inn. Og det er også grunnen til at han foreløpig har sagt at han ikke vil gi noen forklaring til politiet. Han trenger litt tid på å tenke seg og svømme seg, og dessuten så har selve perioden på glattcelle og sykehusopphold og så videre vært en fysisk påkjenning. Så han er preget av det, men noe mer enn det vil jeg ikke si.